tror hun har kommet i et av de greieste heatene i hvert fall. I bane 3 her, 11.25 har hun i år. Somaré har samme tid som Skippers før dette mesterskapet, 11.03. Også hennes personlige rekord. Og Porebniak fra Ukraina, altså i bane 7, 11.22. Det må nesten skje et lite UL om hun ikke er med til neste runde. Ja, det er siden hun har kommet et veldig greit hit, og hun er så rutinert at jeg tror ikke hun blir stresset av å ha en så god løper som Myriam Somaré på siden av seg. Hun bør nok klare å løse oppgavene sånn som hun øver på hver eneste trening her. Krzysztof Kowa fra Slovakia i bane 2. 11.53 i år, og sinne da 11.25 som hun løp på i Tyskland i Weinheim slutten av mai. Og Myriam Somaré supersprint i EM i Barcelona for 4 år siden, da tok hun 3 medaljer, gull på 200 meter. Kokloni fra Hellas i bane 5. Så har vi unge Mijalinic fra Slovenia i bane 6. Natalia Porebniak fra Ukraina i bane 7. Og hallo til Audrey fra Italia i bane 8, opprinnelig fra Elfenbenskysten. Somaré er nok favoritt hos de fleste. Kommer opprinnelig fra Mauritania. Var jo også da OL-finalist i London for 2 år siden, der hun endte på en 7. plass. Bane 2 er sinne Paraebo, bane 3 Vlads, bane 3 er sinne, bane 4 Myriam Somaré, bane 7 Porebniak. En meget sterk start som vanlig av Besinne, som er raskest ut av blokka. Så holder hun godt i hvert fall. Så kommer Somaré, ikke uventet det. Og Somaré vinner foran Besinne på 11.03 på Somaré. Det er tangering av hennes personlige rekord på årsbeste i Europa. Da var vel Besinne også veldig nær en årsbeste. Hun er altså 11.25 i år. Og 11.03 er offisielt for Somaré. Og Esinne får 11.24, og det er i hvert fall årsbeste for Esinne. Inn på en annen plass i dette heatet. Meget bra av Esinne. Bra start og fulgte godt opp. Men hadde ikke noe å stille opp med avslutningen til Somaré. Ja, men Somaré bortimot verdensklasse, og Esinne her får til starten sin. Og så står hun bedre også distansen, synes jeg, enn hun har gjort før i år. Det er svak motvind, minus 0,4. Så får ikke noe hjelp av vinen heller. Og er solid foran Porebniak fra Ukraina, for eksempel. Ja, meget bra start av Esinne Okparaebo i dette mesterskapet. Og hennes reaksjon skal dere